Da klokka blitt 8:30, og jeg kan ønske dere hjertelig velkommen til faglig frokost i regi av enheten Forskning, innovasjon og kompetanseutvikling i skolen, med akronymet FIX. Vi på et nytt sted i dag. Jeg håper dere har fått dere en god frokost. Det blir også en liten pause underveis, så dere kan ha mulighet til å få fylt på det. Jeg heter Bjørn Bolstad, jobber som seniorrådgiver i enheten FIX. Vi har denne uka hatt et annet arrangement også som har belyst den samme tematikken som i dag. Vi hadde et webinar på mandag, og om en faglig frokost i dag. Og disse står tematisk, henger de sammen. Vi skal i dag presentere tre digitale utviklingsprosjekter. To av dem har resultert i, eller en del av utviklingen er at de har manifestert seg i dataprogrammer, som jeg kalte da jeg var ung, applikasjoner, som man gjerne kaller det nå. Og vi har invitert sentrale personer i, som har jobbet med dette. Vi ønsker i dag å belyse noen spørsmål knyttet til digitalisering. Vi trenger ikke lenger å diskutere om man bør digitalisere skolen, det er åpenbart, men vi kan kanskje stille spørsmål om hvordan sammenhengen mellom digitale ressurser og didaktisk praksis er. Hvem er det som styrer hvem? Hvilke didaktiske ideer ligger bak dataprogrammer og apper? Hvordan tenker utviklere og forskere at det de utvikler skal brukes og skal fungere i klasserommet? Hvilken betydning har det om ressursene er basert på forskning? Og så ligger det jo på en måte et slags bakenforliggende spørsmål om det er læreren som styrer de digitale ressursene, eller om det egentlig er de digitale ressursene som gir støtte til læreren og overtar styringen. Og hvordan digitale ressurser kan styrke og støtte elevenes læring. Dere skal få tre innledninger. Så blir det en liten pause, og så blir det en liten panelsamtale den siste halvtimen. Første innleder, Janne von Koss-Torkelsen, er professor ved Institutt for spesialpedagogikk, som det står bak meg her. Hun leder et forskerteam som står bak språkapplikasjonen Kaptein Morf. Og Janne vil presentere noen versjoner av denne appen og belyse spørsmålene vi stiller i dag. Vær så god, Janne. Tusen takk for det. Ja, så jeg heter Janne. Før jeg begynner så vil jeg bare si at det er et stort lag som står bak Kaptein Morf og som jobber med Kaptein Morf akkurat nå. Og fire av de som jobber med Kaptein Morf er her i salen i dag. Så det er ikke bare meg. Kaptein Morf, det er en forskningsbasert app for barn i småskolen. Og målet med den appen, det er å styrke ordforrådet. Og sånn sett så skiller den appen seg litt fra andre apper som blir brukt på samme trinn, sånn i andre og tredje klasse, for de har veldig mye fokus på lesing, koble lyd og bokstav, på en måte på formnivået, mens denne appen retter seg mot betydningsnivået, hva er det ord egentlig betyr. Og særlig så har den fokus på morfologi. Vet ikke om alle er kjent med begrepet morfologi, språklig morfologi. Det er da læren om de minste betydningsbærende enhetene i språket. Så hvis vi tar et eksempel, et ord som gjenbrukbarheten, som er et ord som er litt i vinden for tiden, så består det faktisk av fem deler som har sin egen betydning. Vi har gjen, vi har bruk, vi har bar, vi har het og vi har en. Og jeg har tegnet dem som puslespillbiter her, og det er fordi at de er deler som går igjen i mange ord og kan kombineres. Så for eksempel gjen, da, hvor mange ord kan dere komme på som begynner med gjen? Ikke sant? Gjenvinning, gjenåpning, gjensyn, gjenferd. Dere kan sikkert komme på mange flere. Og nettopp fordi at morfemer er sånne puslespillbiter som går igjen i så mange ord, så tenker vi at de er en slags nøkkel til ordforrådet. For ordforrådet er enormt. Vi kan ikke trene alle de 100.000 ordene i det norske språket. Mye lettere å trene bokstaver, for da har vi liksom de 29 å forholde oss til. Med ord så har vi enormt mange, så vi må finne et eller annet læringsprinsipp som gjør at vi får tilgang til ordforrådet på en måte som er mer begrenset, da. Så derfor så har vi tatt utgangspunkt i morfologi i appen vår, med tanke på for eksempel, kjenner du da morfemet ist? Ist
går igjen i kjempe mange norske ord, ikke sant? Hvis man vet at ja, det er en person, ofte en som utøver noe, opptatt av noe, så kan du bruke den kunnskapen til å forstå nye ord. Hvis du da møter for eksempel ordet gitarist, og du vet hva en gitar er, så vet du med en gang hva en gitarist er også. Så det er et viktig prinsipp bak Kaptein Morph. Den appen ble laget som et resultat av et forskningsprosjekt som vi fikk av Forskningsrådet, holdt på med det i 5 år. Og det er da Engage Lab, som er ledet av Ole Smørdal, som har stått for programmeringen og interaksjonsdesignet til appen. Den består av 40 øvingsøkter, som tar sånn, cirka et kvarter å gjennomføre. Fokuserer på vanlige norske morfemer som går igjen i veldig mange ord. Og det er viktig, ikke bare for ordforrådet, men også for lesing. For når du leser, så skal du kunne dele opp ordet i meningsfylte deler. Og lyder og stavelser er ikke meningsfylte, men det er morfemer. Så derfor så har vi fokusert på ord som, og morfemer som elevene vil møte i tekster. Gjerne fra sånn tredje trinn oppover. Det har også noen øvingsøkter om sammensatte ord, for det har vi kjempemange av i norsk, og da er jo i hvert fall det å kunne dele opp ordene i morfemer viktig for å kunne lese lange ord. Det er også sånn at det er noen regler for hvordan man setter sammen ord. For eksempel det siste ordet i et sammensatt ord er det som bærer betydningen. Så en bilbrann, det er en brann, mens en brannbil, det er en type bil. Appen er eksempelbasert i den forstand at elevene får lite eksplisitt instruksjon. Tanken er at de skal lære gjennom å gjøre oppgaver. Og den er bygd på et viktig læringsprinsipp, nemlig strategisk høy variabilitet. Så for eksempel da, når de lærer om morfemet sam i samarbeid eller samkjøre, eller samordning, så jobber de med 24 ulike ord med sam. Det er ganske mye, men det er basert på blant annet min forskning og kollegaers forskning, som viser at hvis elever skal gå fra en strategi der hvor de pugger enkeltord til en strategi der hvor de i større grad ser mønstre, så trenger de mye variasjon. Og det var akkurat det vi ønsket å oppnå med denne appen, at de ikke bare skulle lære seg enkeltordene i appen, men at de skulle se noen større mønstre og kunne kjenne igjen morfemene også i andre ord som de ikke har jobbet med i appen, som form for overføringseffekter. For hvis man noen gang skal klare å bygge ordforråd, så kan man ikke bare lære seg enkeltord, da kommer man ikke til mål. Man må lære seg noen større strategier for å forstå ord. Så derfor så har vi helt strategisk brukt da 24 ulike ord med hvert morfem, sånn at elevene får det inn i appen. Selve brukergrensesnittet ser slik ut. Akkurat i denne oppgaven her så skal eleven finne bilder som passer med ordet misliker. Og fordi appen er laget for barn på 2. og 3. trinn, som ikke nødvendigvis har funksjonelle leseferdigheter, så leses alle oppgaver og svaralternativer opp. Og det er også sånn at ord kan leses opp, alle ordene som eleven skal interagere på med, kan leses opp hvis de trykker på ordet. Og da har vi brukt 9 ulike stemmer, fordi vår forskning har vist at hvis man har og hører og lærer ord med forskjellige stemmer, så fester de seg bedre enn hvis man hører dem med samme stemmen hele tiden. Ja. Og det er et visst antall oppgaver som skal gjøres riktig før du kan komme videre, og det vises da i et antall stjerner. Så kan du se hvor langt du har kommet i økta på en sånn progresjonsbar. Så det er sånn basically brukergrensesnittet. Vi har undersøkt læringsutbytte av å jobbe med denne appen i en såkalt randomisert, kontrollert studie med 717 elever, andreklassinger, på 12 skoler i 3 ulike kommuner. Og de ble da randomisert, tilfeldig fordelt, til enten å få Kaptein Morph eller å få en aktiv kontroll læremiddel. I dette tilfellet var det matte. Og det er viktig når man gjør en sånn studie at man har en aktiv kontrollgruppe, at man ikke bare har liksom vanlig undervisning for kontrollgruppa, fordi da kan man få såkalte placeboeffekter, altså at de effektene man ser kanskje egentlig er et resultat av at eleven har fått ekstra oppmerksomhet, de har fått et nytt digitalt tiltak osv., og ikke av selve innholdet. Så det var også et viktig prinsipp for oss. Så denne appen er et helhetlig læringsforløp med 40 økter. Og elevene jobbet selvstendig med appen.
Så lærerne ga ikke noen instruksjon i innhold i det hele tatt. Så de resultatene vi har fått, de dreier seg bare om det man har lært å jobbe med bare den appen uten å ha hatt noen klasseromstøtte. Og selvfølgelig så tenker ikke vi at det er den ideelle situasjonen for å lære nytt materiale. Vi tenker jo at det ideelle er å ha både klasseromsinstruksjon og diskusjon, og kanskje da noen læringsstøttende hjelpemidler, sånn som Kaptein Morph. Men vi ville da i utgangspunktet se hva lærte man bare av å jobbe med denne appen. Men lærerne var selvfølgelig til stede i klasserommet, de ga teknisk støtte og motiverte elevene i arbeidet hvis de trengte det. Så prosjektet vårt, det hadde denne gangen her. Vi begynte med at vi testet da språk, lesing, staving, matte gjennom en kartlegging tidlig på andre trinn. Og så fikk de da det tiltaket som de var plukket ut til, enten Kaptein Morph eller denne Vektor-appen, i 8 uker. Så de skulle jobbe med den hver dag. Et nytt morfem hver dag. Og så, før sommerferien på andre trinn, så kartla vi dem igjen med de samme kartleggingsmateriellet. Så det var en stor jobb å individuelt teste da 717 elever. Så det krevde mange forskere. Og så lurte vi på om, hvis vi fant noen effekter av å jobbe med Kaptein Morph i det hele tatt, ville de vedvare. For veldig mange tiltak innenfor utdanningsfeltet, de har såkalt fade-out-effekter. Altså at man ser noen effekter av å jobbe med tiltaket rett etterpå. Går det noen uker, et par måneder, så er alt sammen borte. Fordi kontrollgruppa tar igjen. Så det å se om et tiltak har varig effekt er også viktig når man undersøker sånne pedagogiske læremidler. Så vi lot elevene ha vanlig skole da, og sommerferie etter andre klasse, og så kom vi tilbake til skolene like før jul på tredje trinn, og så gjorde vi de samme kartleggingene igjen for å se om det fortsatt var noen effekter av det de hadde jobbet med da, en eller annen gang i februar og mars i den appen. Vi har publisert resultatene i 2 artikler. Den første har fokus på effekter for hele dette utvalget, mens den andre har mer spesifikt fokus på elever med minoritetsspråklig bakgrunn, for vi hadde omtrent 200 elever med minoritetsspråklig bakgrunn i utvalget. Og vi ser at det er en gruppe som har behov for spesielle tiltak i forhold til ordforråd. Vi så på kartleggingen at når det gjaldt lesing av koding, så var de ganske på linje med barna med norsk enspråklig bakgrunn, men når det gjaldt ordforråd, så lå de ganske langt etter som gruppe, vel å merke. Når det gjelder resultatene, så det vi var aller mest glad for, det var for det første at vi fikk overføringseffekter. Elevene de lærte de ordene de jobbet med i Kaptein Morph, men vi så også at de gjorde det bedre på å forstå og forklare ord som ikke var med i appen. Så det var jo akkurat det vi var ute etter, ved å gi så høy variabilitet, sånn at det kanskje skulle være vanskelig å huske på alle enkeltordene, men at man i større grad så mønstre knyttet til disse morfemene. Det andre vi var veldig glad for, det var at det var robuste effekter som vedvarte, også når vi testet elevene igjen på tredje trinn. Og vi så at det som var mest robust, det var kunnskap om ords betydning. Det som var mindre robust, det var de effektene vi fikk på lesing og staving. Og det har nok å gjøre med at på andre og tredje trinn så jobber man mye med lesing og staving. Der har andre elever, altså i kontrollgruppen, da, en tendens til å ta igjen. Mens dette med morfologi og ords betydning, det tror jeg ikke de jobbet så mye med. Så der så vi at de effektene vedvarte. Vi så også på om elevens utgangspunkt, altså hvordan de gjorde på de kartleggingene når det gjaldt språk og lesing, hadde det noe å si for læringsutbytte? Var det, fordi når vi intervjuet lærerne, så sa de ofte at ja, vi tror dette fungerer best for de sterkeste elevene, de som i utgangspunktet leser best eller kan flest ord. Men når vi så på det i materialet vårt, så fant vi ikke noe egentlig belegg for det. Vi så at elevene stort sett løftet seg omtrent like mye, men fra sitt individuelle utgangspunkt. Så det var ikke noe effekt av bakgrunnsferdigheter, eller de ferdighetene de gikk inn i appen med. Og vi så også når det gjaldt elever med minoritetsspråklig bakgrunn, at de hadde like mye utbytte av appen som elever med norsk enspråklig bakgrunn.
Vi intervjuet litt under 600 elevene om deres vurdering av appene. Da var vi litt bekymret, for vi hadde da tvunget dem til å jobbe med denne appen hver dag i 8 uker. Og i tillegg så var denne appen som kontrollgruppa fikk, den var ganske kul og litt mer påkostet, og de hadde sin egen avatar, de kunne kjøpe ting til avataren sin i shoppen, og det var liksom, det var ting som ikke vi hadde i vårt design, som var mye enklere. Men allikevel da, så ser vi på disse vurderingene fra elevene at de aller fleste syntes dette var ålreit, selv om de hadde jobbet med det i 8 uker i strekk. Så 96% de sa at det var enten veldig bra, bra eller ok å jobbe med disse appene, mens 4% syntes det var dumt eller veldig dumt. Ja. Så bare litt praktisk informasjon om appen. Den er gratis tilgjengelig på norsk App Store. Finns dessverre bare for bokmål, finns dessverre bare for iPad. Man kan logge inn med Feide, men for at en kommune skal kunne gjøre det, så må da kommunen legge til appen Feide-ansvarlig i kommunen, og da skrive en databehandleravtale med UiO. Og det har 34 kommuner gjort til nå, men jeg vet også at det er en del kommuner som virker å bruke den uten å ha gjort det. Og det er omtrent 16 000 Feide-brukere som bruker appen, men vi har også en del som bruker den med andre innloggingsmetoder som vi har laget for brukere som ikke har Feide, eller ikke har tilgang på en eller annen måte. Vi har en egen supportadresse som man kan skrive til hvis man har spørsmål om appen. Men vi må jo også understreke at dette er en forskningsversjon, og vi har jo planer om å utvikle en mer brukervennlig nettside enn det vi har. Så det er på en måte, ja, det er ikke et fullskala kommersielt produkt, det kan man vel ikke kalle det. Så på slutten så vil jeg si at vi jobber videre med Kaptein Morph. Det er 3 doktorgradsprosjekter knyttet til appen. Et som ble fullført høsten 2021. Siri Bratli som hadde fokus på minoritetsspråklige barn. Og så er det Jarl som sitter her, som ser på barns interaksjonsmønstre i møte med appen, og hva det kan forutsi, for eksempel av læringsutbytte. Også karakteristika ved elever som bruker appen på litt ulike måter, og deres engasjement når de bruker appen. Og så har vi Andrea, som også sitter her, som har et PhD-prosjekt som dreier seg om en utprøving av appen for barn med hørselstap, som er en gruppe barn som har behov for ordforrådstiltak spesielt. Så hun skal gjøre en datainnsamling på det til våren. I tillegg til det så er det en svensk versjon som er under arbeid, og en flerspillerversjon som Andreas Falk og jeg og EngageLab jobber med. Og der skal 2 og 2 elever spille sammen. Vi skal også utvikle en versjon der hvor en lærer eller logoped kan spille sammen med en elev. Så vi lurer på om vi kan få enda bedre effekter av elevsamarbeid, og også hvilken betydning ulike roller i samarbeidet har. Altså, er man leder i et samarbeid? Er man en rådgiver som er litt på siden? Hva har det å si for læringsutbytte? Så bare et eksempel her da. Hvis man er 2 spillere, 1 leder som skal bestemme seg for noe, for eksempel her, passer ordet grådig best med forbruker eller overforbruker? Ja, det er litt vanskelig oppgave for en andreklassing, men da hvor man har en leder som foreslår noe, og så har man en rådgiver som sier om de er enige eller uenige, så er det lederen som har det siste ordet. Og så i neste oppgave så byttes rollene, sånn at vi kan systematisk studere effekten av det. Da skal jeg avslutte. Jeg kan bare oppsummere med å si at vi har sett at det var positive effekter av appen. Det var vi veldig glad for. Men vi ser også at det er rom for forbedring. Blant annet så bidrar ikke denne appen til å lukke gapet mellom elever som har et lavt ordforråd og elever som har et høyere ordforråd, for de forbedrer seg omtrent like mye. Så vi ser at noen elevgrupper har behov for mer intensiverte tiltak, og det er derfor vi er i gang med en sånn lærer-elev-versjon, hvor lærer kan gi mer eksplisitt instruksjon og læringsstøtte. Og også dette med elevsamarbeid er en ting som vi jobber med i den flerspillversjonen. Det var det. Tusen takk. Tusen takk, Janne. Til dere så kan vi jo si at når vi kommer til
mot slutten av dette arrangementet, når vi har denne panelsamtalen, så åpnes det vanligvis også for kommentarer eller spørsmål, hvis dere har det. Vi skal kaste oss videre og introduserer to personer. Ingvild Rasmussen er professor ved Institutt for pedagogikk, utvikler av Samtavla. Det er også Ole Smørdal, som er nevnt allerede, forsker og leder av Engage Lab. Og disse skal få lov å presentere Samtavla og noe av tenkningen bak. Vær så god. Takk. Ja, vi skal presentere Samtavla. Det navnet er en kombinasjon av en tavle og en samtale. Og på engelsk så har denne tjenesten navnet Talkwall. Det er en slags lukka, trygg Twitter-variant som er utviklet for å støtte samtaler i undervisning. Jeg skal først si litt om pedagogikken bak, og hvilket pedagogisk problem som Samtavla er ment til å løse. Og så litt om den forskningen vi har gjort. Og til slutt så vil Ole fortelle hvordan vi har brukt forskningen når vi nå lanserer en ny versjon av Samtavla. Ja. Elever og studenter lærer jo selvfølgelig på veldig mange ulike vis, og språket er vårt aller viktigste verktøy. Samtalen fungerer både som et middel til å dele og utvikle kunnskap og forståelse, men det er også et mål i seg selv å kunne delta i samtaler. Det å kunne bli sett og bli hørt og føle seg komfortabel med å delta er et mål i seg selv. Alle som underviser på ulike nivåer vet at det er et pedagogisk problem å få mange til å delta i muntlige samtaler. Ofte så er det jo de samme som deltar. Men teknologien gir nye muligheter for deltakelse. Vi kan benytte flere modaliteter, både skrift og muntlig i kombinasjon. Så hvorfor er det viktig å kunne delta i felles samtaler? Når vi deltar aktivt, så får vi tilgang til hverandres tenkning, og i fellesskap så kobler vi sammen ideene på en kritisk, kreativ og konstruktiv måte. Den måten å undervise på er det man gjerne da kaller dialogisk undervisning. Så vi lærer gjennom å tenke sammen i dialog er målet med denne typen undervisning, hvor vi fokuserer på muntlige aktiviteter. Og i dette arbeidet vårt så har vi da utviklet tjenester for å støtte dialogisk undervisning. Det har vi gjort over lang tid i samarbeid med en rekke forskere. Det er et stort team, ikke bare Ole og jeg som har jobbet med det, og med masse lærere. Så selve den Samtavla-appen, den har en ganske lang historie som dere ser her. Vi har jobbet med lærere på videregående skole i Oslo. Vi har jobbet med lærere i England og på ungdomsskoler i Norge. Med lærere som har vært knyttet til FIX og også NDLA. Og nå er vi ved en redesign og en lansering av en tredje generasjon av den tjenesten. I 2015 så var vi så heldige å få en litt større bevilgning fra Norges forskningsråd, som muliggjorde det et større systematisk arbeid, hvor vi samarbeidet med Universitetet i Cambridge og med lærere både i Norge og i England. I det forskningsprosjektet som het DIDIAC, Digitale dialoger på tvers av fag, så kombinerte vi ressurser som har vært utviklet over lang tid fra Universitetet i Cambridge, fra et program som heter Thinking Together, med Samtavla. Thinking Together-programmet består av ressurser for lærere for at de skal kunne jobbe videre med sitt dialogiske repertoar i egen undervisning. Så disse to ressursene de koblet vi sammen i et forskningsprosjekt, hvor lærerne ble introdusert til de to ulike ressursene,
og jobba, fikk da lov til å bruke de som de ønska selv i egen undervisning, og vi jobba et års tid sammen med det, med lærerne. Det var 21 lærere og deres klasser. Og så filma vi undervisning over tre økter over et halvt års tid. Snakka med de imellom, vi intervjua, vi har gjort tester, og vi har analysert dette materialet og publisert en rekke studier, mer enn over 21 studier, hvor det er kvalitative analyser primært, men også litt kombinerte analyser med kvantitative studier, hvor vi har sett på hvordan disse ressursene brukes i undervisningen. Så for å si litt sånn om våre resultater. Når det da gjelder elevdeltagelse, så ser vi at i disse timene så er elevene aktivt med. Timene er ganske stor, i stor grad preget av interaktivitet. Det er mange vekslinger mellom gruppearbeid og helklassesamtaler fram og tilbake med en sånn type teknologi, for den gjør det enkelt. Og så ser vi at elevene jobber veldig oppgaveorientert. Sånn at innholdet i bloggene elevene skrev i, var oppgavefokuserte. Det var lite tull. Og på tvers, sånn totalt sett, når vi ser gjennom alle våre kvalitative studier i Norge og England, så ser vi at det er høy grad av elevdeltagelse. Når vi har sett mer eksplisitt på lærerne og lærernes arbeid, så er det veldig sånn gjennomgående at alle lærerne er veldig opptatt av dialog og har det som et fokus i sin undervisning. Men analysene viser at det er ganske stor variasjon i det dialogiske repertoaret som er mellom lærerne. Og det gjelder også da, hvordan de klarer å bruke det vi kaller samtaleregler. Jeg skal fortelle litt mer om det. Vi ser også en stor grad, naturlig nok, variasjon i forhold til hvordan lærerne klarer å anvende samtavla i sitt undervisningsopplegg. Altså hva slags oppgaver de lager, og hvilken nytte det verktøyet får i forhold til undervisningsdesignet deres. Samtidig så ser vi også en rekke fellestrekk i forhold til den jobben som samtavla gjør. Dette med samtaleregler er sentralt i disse ressursene fra Thinking Together, som kommer fra Universitetet i Cambridge. Og samtaleregler er ikke å forveksle med klasseregler eller den type mer sånn orden- og oppførselsorienteringer som man naturlig og trenger i klasserom. Dette handler om ressurser og materiale hvor man jobber for å få en forståelse for hvordan man bruker språket for å lære bedre sammen. Og da er en av de anbefalingene og materialet som er knyttet til dette programmet, handler om å lage sammen med elevene et sett med regler for hva vi tenker oss kan være gode læringssamtaler. For eksempel det at vi respekterer hverandre, at vi lytter, at vi kan spørre alle etter tur og sånne type ting. Og, studier viser da at som regel, selv om man tar dette åpen, så kommer vi gjerne fram til veldig like type sånn sett av ideer som vi synes er gode. Men det, selv til tross for at alle lager sånne regler, eller gjorde det i våre studier, så er det stor variasjon i forhold til hvordan man klarer å anvende dem. Altså det å lage et sett med sånne regler, og henge de opp på et ark ved siden av i klasserommet, det har ikke så stor betydning. Det krever kontinuerlig arbeid og aktivering og integrering i det man skal gjøre, for at det skal få den ønskede støtten. Og dette her har jo da stor betydning også i forhold til teknologi. Så når vi nå har gjort alle disse studiene, så har vi også forsøkt i forhold til praksisfeltet å lage en slags modell som vi håper kan også
bistå lærere i eget arbeid med bruk av denne type teknologier, for det finnes jo en del som ligner og som har type fellestrekk med samtavla, som Ole nå snart skal presentere mer sånn funksjon i. Men her ser vi liksom noen elementer i denne modellen som, som man kan bruke for å tenke at man skal vektlegge, eller også hva som man kan få til med denne teknologi. Så vektleggingen går spesielt på dette med å jobbe med dialogisk kultur, og at dette er et type Sisyfos-arbeid, altså noe som du må holde på med hele tiden, og at det er viktig. Og så ser vi at man kan få ideer til å reise på nye måter. Man kan få til et rikholdig læringsmiljø med denne type teknologi. Ideer blir mer reisende og rikholdige mellom elever. Du får flere ideer opp, og ikke bare læreren. Samtidig så har du muntlige og det skriftlige, som bistår til å holde ideene noe lenger. Den muntlige samtalens flyktighet får bistand av skriftens permanens når den er der litt, og det kan læreren benytte i denne type vekslinger mellom grupper og helklasse, når du trenger å konsolidere og få til type fellesskap. Sånn at vi ser da at læringens kollektive dimensjon kan styrkes med bruk av denne type verktøy, kombinert med en god pedagogikk. Så nå skal Ole da se hvordan vi har brukt det her, når vi nå lanserer tredje versjon av samtavla, som vi er ganske stolte av. Takk for det. Så de som har brukt samtavla, de vil jo da kjenne seg igjen. Det er fortsatt en webapp. Den er fortsatt enkel å bruke. Den trenger ingen installasjon i klasserommet. Den har ferdigpålogging for lærerne, og det er lett å få elevene inn ved hjelp av en PIN-kode. Og vi har gjort noen forenklinger nå siden forrige versjon. Blant annet er det mye enklere nå å dele samtaler med kollegaer. Og da har vi brukt dette Fiverr-systemet for å få til det. Så dette er da en oppgradering av grunnteknologien, altså det som jo ikke synes så godt, det som er liksom under panseret. Og samtidig så har vi gjort noen oppdateringer av selve brukergrensesnittet. Og her er det da stort sett forenklinger som vi har gjort. Og det er basert på de erfaringene som Ingrid akkurat har gått gjennom. Så det er fortsatt en tavle som har et spørsmål på toppen. Og det er jo her på en måte lærerens på en måte bidrag i klasserommet kommer inn i bildet. Ikke sant? Det er læreren som styrer. Og tavla er der det stedet da hvor elevene organiserer da sin tankevirksomhet. Og de jobber da i, gjerne i grupper, og de deler da en gruppe, eller en tavle i en gruppe. Og det er da i disse tavlene hvor da elevene står og diskuterer og kommer og utvikler da sine ideer. Så en idé kan bygge da på andres ideer. Man kan altså videreutvikle disse ideene. Det er bare å gå inn og redigere dem. Og så er det da en tråd til venstre, og det er der har alle bidragene da syns. Og det er jo her da disse ideene på en måte beveger seg og er på reise, som Inge ville være med på. Og læreren har også da tilgang til alle gruppene, veldig enkelt, sånn at her kan man da få til disse aktivitetsskiftene. Det er lett for læreren å gå inn og ut av disse gruppene og bringe gruppearbeidet inn i plenum og tilbake igjen. Det vi også har gjort, vi har også sett på hvordan samtavler kan brukes i høyere utdanning. Og her ved universitetet så har vi sett at plattformer har vært veldig viktige. Fordi plattformer standardiserer. De standardiserer da hvem som har tilgang, hvilke roller de har, hvilke studenter som tar hvilke emner osv. Så det vi har gjort er å da integrere da samtavler også i Zoom og i Canvas. Så her ser dere Canvas, så her plukkes da alle elevene eller studentene opp. De får tilgang til samtavler automatisk. Og de kan da gå rett fra Canvas og inn i samtavla. Og samme har vi gjort da i Zoom. Alle deltakerne i en Zoom, et møte da, de da bringes over i samtavla. Og vi kan også da bruke disse breakout roomsene som man har tilgjengelig i Zoom. Og da kan man bruke da det som gruppevegger i samtavla. Så dette er noe vi kommer til å lansere om ikke så veldig lenge. Vi er i testfase akkurat nå.
Vi har litt tro på dette når det gjelder høyere utdanning også. Og så er vi selvfølgelig veldig opptatt av universell utforming. De kravene blir, har jo vært der veldig lenge. De blir strengere og strengere. Og det er gjerne da fire prinsipper som vi jobber etter. Det skal være mulig å oppfatte det som skjer. Altså det skal alltid være en tekstlig alternativ, for eksempel til lyd og video. Det skal være mulig å betjene. Det skal for eksempel være tastaturmåter å jobbe på, i stedet for å bruke mus hele tiden. Det skal være forståelig. Ikke sant? Og vi har jobbet veldig mye med å få dette enkelt. Ha en konsistent bruk av termer og så videre. Og vi må ha det robust. Altså det skal fungere på veldig mange forskjellige enheter. Og det skal også fungere når det er dårlig nett og så videre. Så dere vil få en beskjed nærmere når vi nå kommer oss nærmere en dato for lansering. Og der vi gleder oss veldig til å lansere det. Takk. Tusen takk til Ingvild og Ole. Det var to applikasjoner. Vi skal få presentert et forskningsarbeid som, så vidt meg bekjent, enda ikke har avstedkommet et ferdig programvare, en applikasjon som kan brukes av skoler. Men Hans Christian Arnseth, professor ved Institutt for pedagogikk her på universitetet, jobber sammen med lærere på Lambertseter videregående skole om et innovasjonsprosjekt som de kaller for digital teknologi og livsmestring i fremtidens skole, DigiLiv. Vær så god, Hans Christian. Takk skal du ha. Ja, det vi gjør er altså et prøver å utvikle læringsmodeller og nye praksiser i skolen med disse nye teknologiene, så jeg skal prøve å fortelle litt om det. Og vi har altså ikke utviklet et program som sådan, men vi bruker ting som allerede er tilgjengelig. Så det vi gjør er designforskning. Det vi ønsker å utvikle, som jeg sa, er pedagogiske opplegg, pedagogiske modeller. Og det kan passe godt innenfor type, når vi ikke er helt klare på problemstillingene vi ønsker å studere. Vi vet ikke helt hvordan dette kan brukes. Vi har noen ideer, men vi ønsker å sjekke hvordan det kan fungere. Og det er også en god metode for å utvikle noe, hvor vi ønsker å teste ideer og løse problemer som praktikere også føler på kroppen. Så hvordan vi gjør det? Vi har på en måte designmøter med lærere, og hvor vi også deltar, utvikler ideer, tester ut hvordan dette kan brukes. Vi prøver det ut i klasserom eller på skolen, ser hva potensialet med dette er. Og vi tester det også ut med elevene. Og dette kan vi også gjøre i flere typer iterasjoner. Jeg skal si litt mer om det etter hvert. Men dette er, vi jobber med ett case på en måte over lang tid for å teste hvordan disse nye teknologiene kan brukes. Og dette er på en måte også forskning som ser langt fremover. Dette er noe vi ønsker å teste ut hvordan dette kan bli for fremtidens utdanning. Så DigiLiv-prosjektet er et prosjekt eiet av Utdanningsetaten i Oslo, hvor vi også som forskere her ved Universitetet i Oslo og sammen med forskere fra Oslo Met og jobber sammen med lærere på Lambertseter videregående skole i Oslo. Og det er viktig også å understreke at dette prosjektet startet med at lærerne kom til oss. De hadde noen erfaringer og ønsket å se på hvordan disse teknologiene kunne fungere. Så det startet med på en måte et lokalt behov ved skolen. De så behovet for å skape engasjerende læringsmuligheter fra elevene. Også dette med dybdelæring som har kommet på agendaen. Hvordan kan vi bruke teknologi for å støtte elevenes mer dybdeorientering rundt ganske komplisert fagstoff. Og vi tenkte sammen, de kom til oss siden vi er et miljø som har snust litt på dette med AR og VR. Hvordan kan vi bruke det som mulig løsning på noen av disse problemene? Og vi så også at dette med folkehelse og livsmestring som tverrfaglighet kunne være et felles fokus. Og etter samarbeid med lærere så kom vi fram til at dette med kropp og identitet på tvers av fysisk og digital rom kunne være et felles fokus i et sånt tverrfaglig prosjekt. Så
Det vi har gjort å samarbeide med lærere over tid og utvikle type pedagogisk design, hvor allerede tilgjengelige teknologier inngår i et komplekst læringsforløp. Og vi har sett også på hvordan dette kan integreres mer innenfor institusjonelle rammer, og hvordan de påvirker også hvordan, hva som er mulig å få til med disse type teknologier. Som jeg sa, så ja, vi har kanskje også viktig å understreke at vi har hatt med teknologiske eksperter på disse teknologiene for å se og sondere hva finnes, hva er mulighetene med dette, og hvordan kan de kobles til bestemte pedagogiske mål som lærerne har. Som jeg sa, så har vi gjort flere runder med testing og utprøving, viktig del av denne metoden. Og vårt forskningsfokus er på mange måter, og litt i likhet med samtavla, se hvordan læring kommer til uttrykk i samtaler og tekster. Så vi dokumenterer alle disse prosessene gjennom bruk av video og ser i detalj på hvordan elevene og lærere sammen skaper mening rundt disse, med ved hjelp av disse teknologiene og i forhold til de læringsmålene de har og det fagstoffet de skal adressere da. Så det er mange utfordringer. En ting er teknologien. Vi vet ikke helt hvordan det kan støtte læring. Det som kanskje er fordelen med AR og VR nå, at det er jo ikke noe nytt, men nå har det nådd et type grad av modenhet, at det er mulig å ta det i bruk i en klasseromsetting. Det er relativt billig og lett tilgjengelig. Utfordringen er kanskje mer hvordan det kan integreres i skolens organisatoriske verden. Det er ikke alltid like lett, særlig på videregående med en ganske streng timeplan og så videre. Og også hvordan kan det integreres i et tverrfaglig, et flerfaglig undervisningsopplegg. Så vi så det i prosjektet at betydningen av lærersamarbeid var helt sentralt, og også muligheten for å ha en fleksibel fagorganisering. Så Lambertseter hadde type fagdager som egnet seg veldig godt for et samarbeid rundt akkurat dette opplegget. Så det vi kom fram til etter hvert var å ha en fleksibel, stasjonsaktig undervisning, hvor elevene deltes inn i tre ulike klasser og beveget seg mellom ulike læringsaktiviteter. Ja, temaet var, som jeg sa, kropp og identitet på tvers av fysiske og digitale rom. Vi jobbet med idrettsfag, vi jobbet med samfunnskunnskap og norsk. Og vi prøvde å tilpasse disse teknologimulighetene til disse ulike faglige domenene og de læringsmålene som lærerne uttrykte for disse ulike fagene. Så i forhold til dette med AR og interaktive 3D-visualiseringer, så tester vi ut det i forhold til idrettsfag. Skal gi litt eksempler på det etter hvert. Men der fant vi ut at dette med samarbeid 2 og 2 eller 3 og 3 om konkret oppgaveløsning støttet av et type visuelt verktøy kunne fungere. I samfunnskunnskap så endte vi på å bruke VR som en type erfaring elevene gjør, en kroppsliggjort erfaring som de så kunne erfare og snakke om, reflektere over i etterkant. Og i forhold til dette med sosiale medier, som er en viktig del av norskfaget, hvordan forstå sosiale medier, og hva er det som skjer i sosiale medier, så fant vi ut at det å bruke et prosjektarbeidsmetodikk eller en gruppearbeidsbasert metodikk kunne fungere i forhold til det, akkurat det. Så i idrettsfag så jobbet elevene med en app som gir mulighet til en anatomi-app, en standard anatomi-app, som også brukes i idrettsfag, i medisinutdanning og så videre. Som elevene kan forstå hvordan kroppen fungerer, hvordan muskler fungerer. Det er en dynamisk app hvor du på en måte kan se ulike lag i kroppen. Du kan skrelle av, helt konkret skrelle av ulike deler av kroppen. Det høres veldig brutalt ut. Og du kan også vri på disse. Det er også dynamikk i det, så den kan bevege seg og så videre. Så du kan se bevegelse i ulike muskelgrupper, hvordan ulike muskler trekker seg sammen eller strekkes og så videre når du
beveger armene, for eksempel. Så det elevene jobbet konkret med her var mer det å forstå idrettsskader. Hvordan idrettsskader skjer, hvordan de kan se ut i en sånn type modell. Så vi er nå i gang. Vi har ikke så mye resultater forløpig. Vi har noe som jeg skal antyde litt etter hvert, men akkurat dette er vi nå i ferd med å analysere i detalj. Og det vi kanskje ser litt er at elevene også gjør koblingen til egne type idrettsskader når de ser det visuelt i, dette leksikonet egentlig. Det er en slags anatomileksikon. Og utfordringen med det er jo kanskje særlig at det er ganske åpent. I motsetning til Kaptein Mår for eksempel, så er det veldig åpent leksikonaktig oversikt over kroppen og dens funksjoner. Så det krever en veldig konkret oppmerksomhet, og læreren må være veldig fokusert på hva i disse applikasjonene som er relevant i forhold til oppgaver. Så også etter faget så var det fornuftig å bruke konkrete oppgaver som elevene skulle løse. I samfunnskunnskap så adresserte vi spørsmål knyttet til dette med rasisme og utenforskap, som er et viktig tema i samfunnskunnskap. Og vi fant en sånn interaktiv eller 3D-video som heter Traveling While Black, som er tilgjengelig, tar ca. 15-20 minutter å se den, som handler om autentiske fortellinger om rasisme i USA, knyttet til denne Green Book også, den trygg reise for svarte i USA gjennom etterkrigstiden og frem til i dag. Og hvor elevene blir presentert for historier om rasistiske opplevelser. Og i norsk så skulle elevene lage profiler. Poenget med norsk her var at de skulle få en, læringsmålene var at de skulle få en forståelse av visuelle og kommunikative sjangre i sosiale medier. Hvordan er det vi kommuniserer på sosiale medier? Hvordan er det vi skaper oss selv? Hvordan er det vi konstruerer ulike identiteter? Å forstå dette med identiteter, sjangre, roller og så videre, hvordan vi spiller det ut i en sånn sosial medievirkelighet i dag. Og da brukte vi at elevene skulle lage kunstige profiler, og da for at de ikke skulle bruke bilder av seg selv, så er det en tjeneste som er sånn AI-genererte portretter. This person doesn't exist, som de kunne bruke og lage på en måte historier og fortellinger rundt disse fiktive personene. Og de jobbet i prosjektgrupper for å utvikle disse profilene, som de så presenterte og diskuterte med lærer til slutt. Så litt om forskningen på AR og VR i en klasseromskontekst, hvordan dette kan brukes i en naturlig klasseromskontekst. Det er på mange måter i sin spede begynnelse. Så i den forstand så er dette et innovasjonsprosjekt, som jeg nevnte. Vi vet ikke helt hvor vi skal, og det er veldig spennende også å utvikle og se hvordan dette tar form. Men vi vet litt om forskningen på disse teknologiene. Jeg skal bare fokusere litt ekstra på dette med VR helt til slutt, og hva forskningen sier om det, og så gi litt smakebiter fra vår forskning på akkurat den aktiviteten. Så det vi ser er at VR kan på en måte styrke elevers motivasjon og engasjement. Og VR kan gi elever tilgang til erfaringer som ikke er så lett tilgjengelige. De kan også synliggjøre fenomener som ikke er synlige. På et molekylært nivå, for eksempel, eller gi tilgang til erfaringer de ikke får i klasserom, som hvordan ser universet ut. Du kan tre inn i et univers. Hvordan det ser ut og fungerer. Man kan også dra på en type field trips. Jeg husker ikke akkurat det norske ordet for det. Et feltturer til en skog eller et havområde, for eksempel, og se hva som skjer der. Og det gir deg på en måte muligheter for såkalt embodied learning, eller at du kan tre inn i andre type omgivelser eller andre virkeligheter, som jeg skal si litt mer om akkurat nå, som,
som er noe vi har sett litt spesifikt på i det senere tid. Så hva er på en måte vårt bidrag inn i denne i forhold til denne forskningen? Vi ønsker å se hvordan disse teknologiene kan brukes i en klasseromskontekst. Hvilke organisatoriske læringsmessige utfordringer er det det møter, og hvordan kan vi på en måte løse de utfordringene gjennom et sånt type prosjekt som dette? Og da blir det så en type fleksibel organisering er kanskje helt sentralt. Det er ikke så lett å ha alle en hel klasse inn i en type VR-opplevelse samtidig. Det er både dyrt og vanskelig å kontrollere, vanskelig å håndtere, altså teknisk og praktisk. Hvordan den type teknologi brukes mer som en del av samarbeidslæringsprosesser er også en viktig del av vårt bidrag, sånn vi ser det. Se hvordan det kan, disse erfaringene i den type omgivelser kan støttes av samarbeid mellom elever og mellom elever og lærere. Og også hvordan vi kan kombinere dette med læringsfremmende samtaler, eller mer type hvordan lærere kan støtte elevene i å utvikle deres forståelse ved hjelp av denne type virkemidler. Da. Så det vi bare sier litt mer om konkret innspill om hvordan vi organiserte den ene aktiviteten, den VR-aktiviteten. Hvor elevene først hadde en forelesning med sin lærer om tema, ble introdusert for tema, fikk et litt overblikk over det. Så ser elevene en film, og så noterer de ned noen tanker på et ark i etterkant. Hva var det de opplevde? Hvordan kan de knytte det an til hva de ble fortalt i forelesningen? Og så har de en samtale, dialog, sammen, eller støttet av lærere i etterkant, hvor de reflekterer rundt sine opplevelser. Så det vi ser her foreløpig, vi er i ferd med å skrive opp dette og validere funnene våre også i forskerfellesskapet. Men det potensialet som vi ser det foreløpig er at det gir en mulighet for å forstå og leve seg inn i hvordan rasisme oppleves på en litt annen måte. Hvordan er det uttrykket som en levd erfaring av de menneskene du møter i denne filmen? Og det også interessante er at selv om de tar på seg disse brillene og ser en film, så opplevde elevene i samtale med læreren uttrykte at de opplevde dette som veldig sosialt. De følte at de var der, at de ble snakket til av personene i filmen. Selv om det ikke var noen direkte interaktivitet. Så spørsmålet fremover er også å se hvordan kan lærere bruke dette. Hvordan er det de kan støtte denne type erfaringer? Hvordan skal de utfordre elevene? Og vi så også dette med det følelsesmessige engasjementet, at elevene ble engasjert i de historiene som de ble fortalt. Så det gir muligheter for en sånn type empati, og kanskje en mulighet for å ta den andres perspektiv på en ny måte. Så vi ser også det at det gir en mulighet for å få tilgang til andres livsverden og utfordringer. Siste punkt. Læreren er alltid viktig, selvfølgelig. Selv i, og kanskje ekstra viktig, den type komplekse teknologirike omgivelser. Både i forhold til å organisere, designe et ganske komplekst læringsopplegg, men også i forhold til den støttende samtalen som også Ingvild nevnte i stad. Og lærerens rolle i disse samtalene blir også da som en type veiledende deltakelse, hvor man også utfordrer elevene kanskje til å be om avklaringer på ting, eller be om utdypinger av beskrivelser eller fortellinger elevene kom med om sine opplevelser. Ja, jeg tror det var det. Hvis dere er interessert i mer informasjon om prosjektet, kan dere gå inn på den
denne siden, eller bare kanskje google Digiliv, så kommer dere også til den siden, vil jeg tro. Den var litt lang, den Tusen takk. Adressen. Tusen takk skal du ha. Takk til Hans Christian. Det blir nå en kort pause. Dere får muligheten til å ta en tur ut og fylle opp kaffekoppen, eller ta med dere litt mer å spise. Vi rigger om her, og klokken 9:30 så begynner vi en panelsamtale, hvor disse dere har nå møtt skal få lov å samtale med Øystein Gilje, som er faglig leder av FIX. Han kommer til å lede panelsamtalen. Vi ses her klokken 9:30. Kort pause. Da ønsker vi velkommen igjen til denne andre delen av den faglige frokosten. 25. november er det blitt. Og vi har i dag sett på tre prosjekter som er utviklet ved, vi kan si, det utdanningsvitenskapelige fakultet. Et som har sitt hjem kanskje på Institutt for spesialpedagogikk, og to prosjekter som har sitt hjem på Institutt for pedagogikk. Når vi planla dette her, så var jo dette hovedmålet med den faglige frokosten i dag, nemlig å vise fram hva vi i forskningen gjør, og hva som ligger bak det som kommer ut som en applikasjon på et eller annet tidspunkt, eller en ny måte å jobbe med den teknologien som allerede vokser inn i skolen, jamfør VR-teknologi. Men vi hadde også lyst til å invitere noen fra bransjen. Da begynte vi med IKT Norge, for vi tenkte at vi skulle ha en sånn bransjeorganisasjon som kunne representere mange selskaper. De måtte av litt ulike grunner trekke seg for en drøy uke siden, og da stiller Gyldendal veldig sporty opp på ganske kort frist. Det er ikke helt unaturlig å ha med Gyldendal. Ser man på markedstallene, så er de relativt solide i deres favør når det gjelder det digitale. Men jeg tror at mye av det du sier her også kunne vært sagt av en del av de andre aktørene, og derfor så synes jeg det er fint at du på en måte tenker slik bransjen tenker, og ikke nødvendigvis bare for din egen organisasjon. Nå har du hørt tre presentasjoner. De er ganske spissa, knyttet til helt spesifikke ferdigheter eller nye praksiser i klasserommet som man ønsker å utvikle. Men det som bakgrunn, si litt om hva skolestudiet er som dere har lagd for å møte fagfornyelsen. Skolestudio er jo et veldig stort produkt som har alle fag og alle trinn, og som dekker alle kompetansemålene i læreplanen. Og det, vi er jo først og fremst en innholdsleverandør og driver også med noe tjenesteutvikling. Men innhold er liksom vår kjernevirksomhet og alltid vært, og vi er jo et forlag. Når vi jobbet mot fagfornyelsen nå, så så vi jo at tverrfaglige temaer kommer til å bli forsterket, og det å samle alle fag og alle trinn vil jo også styrke det. Så det gir en type fleksibilitet i løsningen på tvers av fag, men også, kan også brukes veldig fagspesifikt. Da. Mm. Så dere har selvfølgelig forsøkt å favne hele skoleløpet 1-10? 1-10, og vi utvikler også en god del av fagene på videregående, men det er ganske tidkrevende, for det er veldig store fag. Ja, og veldig mange forskjellige. Veldig mange fag, ja. Så altså, til forskjell fra det vi nå har sett, så er dette, håper jeg, en sånn voldsom pakke. Det er ofte en skoleeier, en hel kommune som kjøper det inn, og da får alle elevene i den kommunen og lærerne tilgang til det. Og så vil da bruken variere litt etter hva læreren synes passer, og selvfølgelig også hva som er vanlig praksis på den skolen. Ja. Det andre jeg har lyst til å bare spørre som en liten introduksjon til den samtalen, det er, nå har du sett all forskningen som ligger bak, all utprøvingen, snakking med elever, kontrollerte forsøk, kontrollgrupper, de får også en annen app, slik at de også får drive på med noe. Og det måles og transkriberes, og det diskuteres hva man egentlig ser. Hva er likt, og hva er ulikt? Når dere, for jeg vil tro dere ikke bare laget skolestudiet uten å snakke med den eneste ute i skolen. Nei, det har vi absolutt ikke. Jeg synes det var veldig interessant. Jeg lærte ganske mye av alle presentasjonene. Og så ble jeg også veldig glad for å se at det er ganske stort slektskap i hvordan vi jobber. Vi er veldig mye ute i skolen. Så når vi utviklet skolestudio, så var vi jo mye ute i forkant. Ikke sant? Og det å utvikle en sånn type løsning er en veldig stor og kostbar investering for en bedrift, da.
Så vi måtte være trygge på at de valgene vi gjorde var det skolene var interessert i å kjøpe. Ikke sant? Fordi vi skal ha en... Vi er jo en kommersiell bedrift, så vi må treffe på det vi lager og vite at det er det det er behov for. Og så har vi utviklet skolestudiet, og så driver vi kontinuerlig med videreutvikling og testing. Og mye av det er gjort gjennom observasjon i klasserom. Det har jo vært en utfordring de siste par årene. Vi driver mye med usability-testing for å se at det er brukervennlig. Vi tester nye konsepter, AB-testing, at en gruppe tester en løsning, en annen en annen. Så vi bruker på det kvalitative, så bruker vi metodeverk som er mot tjenestedesign og UX. Vi bruker også en del kvantitative metoder, og da er det de klassiske markedsanalyse, altså Quester. Men i mye større grad, og det er egentlig siste halvannet året, så bruker vi også databasert innsikt. Fordi nå begynner vi å få opp bruken på løsningen, og nå er det en såpass stor størrelse at det også gir en verdi å kunne se hvordan brukerne beveger seg i løsningen og kunne lære noe av det. Og til sist da bare dette med brukere. Sant? Vi var inne på nå med hvor mange man har tegnet databehandleravtalen med Kaptein Morf og så videre og sånne ting. Altså, hvis du skal ta et sånt anslag, hvor godt representert er dere i norsk grunnskole? Ja, jeg har faktisk ikke noe helt sånn eksakt tall nå, men jeg vil tippe at vi er på omtrent... Altså, med Salaby, som er en annen løsning vi har, så er vi jo veldig godt representert. Jeg tror skolestudiet kan ligge rundt 40% eller noe sånt nå, men Salaby ligger vel mer på 85-90. Ja. Og også den matematikkeløsningen med smart øving hadde også relativt høy andel. Ja, men hadde relativt høy andel, men har falt litt på grunn av at det har vært mer konkurranse. Mm. Ja. Ok, dette som en liten innledning, fordi at vi synes det var helt riktig å ha 15 minutter selvfølgelig til disse faglige presentasjonene, men det er greit å også se hvordan er det et forlag jobber når du skal lage en sånn stor løsning. I forkant av denne samtalen vi nå skal ha, så har vi hatt litt sånn mailutveksling selvfølgelig, og det første temaet jeg har lyst til å ta opp, og som selvfølgelig vil være litt annerledes for Samtavla og Kaptein Morf, enn prosjektet som er under utvikling i DigiLiv, det er liksom, det plantes ganske mange millioner inn å drive på å forske og utvikle. Og så er det jo ganske mange brukere, kanskje særlig Kaptein Morf viste frem talen her, men hva tenker vi egentlig på universitetet? Når vi har lagt så mye ned i en applikasjon, vi har forskning å vise til at dette her gir faktisk effekt. Hvordan kan vi få til spredningen? Vil du begynne, Janne, sånn veldig kort? Ja, jeg føler at nå har vi jo gjort Kaptein Morf tilgjengelig for alle via Feide, og vi har også løsninger for de som ikke har Feide, sånn på en måte den oppskaleringen har vi gjort. Jeg føler at det vi kanskje trenger nå er bedre ressurser rundt appen og hvordan den skal brukes. Fordi man, altså jeg tenker nettside for lærere, både i forhold til å bruke den faktiske appen, men også hvordan man kan integrere appen i et større undervisningsopplekk. For vi tror jo at det er det som skal til hvis man skal få de virkelig betydningsfulle effektene. Så det er nok, men det som er tingen med et forskningsprosjekt er jo at det er tidsavgrenset. Man får midler vi fikk fra 2015 til 2020, så er det ferdig. Har vi ikke noen penger igjen, og så har vi nye prosjekter og sånn, så det er veldig vanskelig å følge opp ting som er lagd. Så jeg har søkt sammen med EngageLab innovasjonsmidler og fått det, men det var jo da i to år, sånn at det er en utfordring. Og der har vi vært heldige med at Institutt for spesialpedagogikk har stilt opp, så de har da en del av en stilling som nå er avsatt til brukerstøtte, sånn at ikke vi som forskere svarer på alle henvendelser, men vi har en dedikert person som kan det. Så det har jo vært viktig, men det er jo da noe som instituttet har stilt opp med for oss. Og dette handler jo om den institusjonelle forankringen egentlig i disse prosjektene, og faktisk å få det til å vare videre. Ja. For det er jo mange prosjekter nå som nettopp legger vekt på, særlig når vi skal søke om penger også, at det finnes en merverdi for samfunnet. Ja.
Ingvild, sant? Når jeg så på tidslinja di, så så du liksom, dette har vi drevet på med siden 2010 på forskjellige måter. Og nå kommer samtavla, nå kommer en ny versjon, det skal mer inn mot studenter. Så egentlig dekker vi altså da alle årstrinn her, helt fra første trinn og helt opp på høyere utdanning. Med dette vi har vist frem i dag. Men hva tenker dere? For dere har jo også egentlig noe som skal knytte seg på interaksjonsformene i klasserommet. Som jo egentlig, sånn som jeg leser det, veldig i tråd med intensjonene i det nye læreplanverket. Så hva tenker jeg om? Så hva tenker du da om? Dette må flere få vite noe om. Dere har også selvfølgelig gjort avtaler med kommuner, og dere har brukere. Ja. Ja, vi har ganske mange brukere sånn jevnt over. Det her er jo, nå dekker vi jo egentlig mange spørsmål. Det handler om konkurranse og økonomi i forhold til forlag og ulike virksomheter. Men når det gjelder forskning, så er det jo også en endring hvor vi avkreves å drive forskning som har kunnskap i brukelement. Det står direkte i når vi søker. Ja. Altså, hvordan gjør man det? Man skal nå ut. Og så er det liksom, digitaliseringen endrer premissene, og det kjenner vi alle på. Og så er det liksom, skal det da drives av bare kommersielle, eller skal yrkesutøvere, og i vårt tilfelle da lærere, ha en stemme inn i den type endring? Ikke sant? Lærere er en gruppe som har høy kompetanse, de vet hva som skal til for å få til dette, så det å jobbe da med en sånn kunnskap i bruk sammen med lærere og få den stemmen opp, og da forhåpentligvis ut gjennom den teknologien vi står i, er liksom den tanken som vi har jobbet med i forhold til sånn kunnskap i bruk. Men så er det jo sånn at du kan ikke konkurrere ut fra den posisjonen vi har med et kommersielt marked. Og du står i den posisjonen som, hvor du må finansiere det opp med store søknader i en voldsom konkurranse. Så det må jo bli en helt annen... Det er et helt annet... Men det vi her snakker om, det er liksom tipping pointet nå, når man har disse to store prosjektene som dere representerer. Man har jobbet med det i mange, mange år, man har solid med forskning i bunn, og liksom, hva skjer? Pulveriseres det bare opp og blir borte i den store digitale sammenhengen? Eller har man en strategi for å løfte det inn i skolen? For det er helt åpenbart noe som kan bidra. Vi skal bare la det ligge litt, for jeg har lyst til å gå videre til Hans Christian. Sant? Dere har jo det kalles innovasjonsprosjekt i offentlig sektor. Og det er jo ikke bare utdanning, det er jo masse forskjellig, helse og alt mulig. Så det har dere sammen med Oslo kommune. Oslo kommune er, som du sa, eieren. Hva tenker dere, og jeg vet det er tidlig i prosjektet, men sånn, dette har verdi for elevene nå, og så har det verdi for dere forskere, for dere finner ut noe nytt. Men vil det ha noe verdi for de utenfor Lambertseter skole, andre Oslo kommune, og kanskje for skolen Norge? Og på hvilken måte? Godt spørsmål, Øystein. Takk. Ja, jeg tror jo det. Hvis jeg ikke trodde på det, så hadde det vært litt vanskelig å bedrive denne forskningen. Men jeg kan kanskje si litt om strategien. Strategien i forhold til spredning er jo... Tanken bak er jo at Oslo kommune og skolen eier prosjektet. Det er på en måte de føler et eierskap til de problemstillingene vi tar tak i. Og poenget er jo ikke for oss teknologisk innovasjon, det er... pedagogisk innovasjon, utvikle nye modeller for hvordan teknologi kan tas i bruk i klasserommet. Og da tenker vi på en måte spredning nedenfra. Det som skjer nå er jo at dette spres i lærerkollegiet ved skolen. De lærerne som har vært involvert bruker fellestid med alle lærerne på skolen. Skolen har den type fellestid, det er jo sentralt for å drive utvikling ved skolen. Og de bruker dette der, og det tenkes nedenfra, eller lærerne må føle at dette er noe de har bruk for, at det er relevant for dem, at de kan realisere noen av sine pedagogiske mål med det. Og så tenker vi spredning også da via Utdanningsetatens nettverk på nyåret. De har jo allerede etablerte kanaler for utvikling av kvalitet i kommunen. Og så presenterer vi på arenaer sånn som heter forskere på Enkul, andre arenaer hvor
lærere og forskere møtes, og så presenterer vi selvfølgelig også funn på vitenskapelige konferanser. Mm. Så vurderer å lage TikTok-videoer, men nei, nei, det altså, spørs jo hvem du skal nå. Men det er egentlig, så server du ballen tilbake nå, fordi at det du sier nå er jo kjernen og noe av grunnen til at vi nettopp lagde en sånn faglig frokost. Fordi vi tenker jo at denne fellestiden med lærere, dette utviklingsarbeidet som kommer fra et behov i skolesektoren, det er jo grunnmuren i det som kalles desentralisert ordning, og er noe av grunnen til at FIX eksisterer ved Universitetet i Oslo, som et svar til skolesektoren på hvordan vi kan organisere denne kunnskapen ut. Når vi har faglig frokost, så har vi ikke bare faglig frokost på fredag. Vi har også webinar på mandag. Det ledet du, Mari. Du er jo nå seniorrådgiver i FIX, men bare helt til sankthans. Så var du jo lærer på en kombinert ungdomsskole og videregående skole, som jo nesten er helt unik i sitt slag. Når du har hørt presentasjonene, og så har du hørt presentasjonen fra Gyllendal, så liksom tenker du, hva er ditt perspektiv, og nå må du ta på deg den lærerhatten som varte til fram til 5 måneder siden? Hvordan ordnet du alt det her digitale i klasserommet? Og nå tenker jeg primært på læremidlene. Ja, jeg skal gjøre et forsøk på å gi et godt svar på det. Jeg må bare understreke at det er jo selvfølgelig naturlig å knytte utviklingen av nye læremidler nå til fagfornyelsen, men vi kan på en måte ikke glemme at skolen de siste 2-3 årene har vært igjennom en pandemi, som jo også har hatt ganske stor påvirkning på hvordan lærere har på en måte forholdt seg til det digitale. Og i den forbindelse så er det jo litt sånn at vi kan se på en ting er på en måte den her innovasjonen som lærere driver med, ta i bruk nye læremiddel, verktøy, ressurser. Det er veldig mange, det, du sa det litt, Hans Christian, knyttet til det her med liksom, hvem er de her lærerne som er interessert og som har lyst og har et spesielt engasjement for å ta i bruk digitale ressurser da, i undervisningen sin. Jeg har nok ikke vært en av dem. En ganske tradisjonell norsk lærer som er veldig glad i bøker og lese på papir, rett og slett. Eller å dra på litteraturhus og Nobelsenter og sånn. Men de her enkeltlærerne som driver med innovasjon og som finner nye ting som de har lyst til å prøve ut, er jo et slags sånn det er jo dem vi andre lærerne også blir veldig inspirert av ofte da. Og det er jo der på en måte utviklingen foregår. Og under pandemien så hadde jo for eksempel Facebook-gruppa en veldig viktig rolle å spille på den måten. Det var der vi liksom fant nye ideer og fant hverandre og fant ut av hvordan kan vi nå plutselig snu oss om litt over natta og bruke digitale ressurser på en helt annen måte enn det vi har vært nødt til å gjøre før da. Så like mye som fagfornyelsen, så vil jeg si at pandemien har vært en slags sånn driver i utviklingen av det, bruken av digitale ressurser i skolen. Og det er jo sagt av mange, men det er ikke forskningsmessig belagt, men det er vel mange som sier at en par måneder med pandemi og stengte skoler og forhold seg til det digitale, det styrker liksom læreres profesjonsfaglig digital kompetanse liksom dobbelt så mye som de 15 siste årene vi har hatt med ulike satsinger på dette området. Men kan jeg bare understreke en ting? Ja. Fordi jeg er veldig, veldig glad for i dag å høre de 3 presentasjonene her, og det som vi snakket om egentlig, som var poenget på det webinaret vi hadde på mandag også, som handlet om at vi kan ikke se på det digitale isolert sett. Det her handler om hvordan er det vi bruker de digitale ressursene i en pedagogisk praksis. Og jeg vil jo si at når alle elevene satt hjemme, og vi bare hadde på en måte digitale måter å kommunisere på, så var ikke det ble ikke kjempegod pedagogisk praksis av det. Sånn at det her handler om hvordan er det vi liksom tar det her i bruk i et fellesskap og plasserer det inn i en idé om hva er det som er god undervisning. Ja. Og da har jo alle 4 egentlig her noe felles. De utvikler en applikasjon som er digital, men som brukes inne i det fysiske klasserommet av elever, men som selvfølgelig også kan reise, fordi at applikasjonen kan åpne seg når PC-en står på kjøkkenbordet også hjemme, som noen selvfølgelig gjør. Men da har de ikke den samme scaffoldingen, og med samtavla så er det jo særlig knyttet til denne dialogen.
Tusen takk for denne passningen, Mari. Du skulle nesten tro vi hadde planlagt dette. Vi har jo nemlig to spørsmål I innledningen og I ingressen til dette, denne faglige frokosten. Hvilke pedagogiske og didaktiske ideer ligger bak disse digitale ressursene? Ja, det har vi fått vite en del om. Hvordan har de tenkt at ressursen skal fungere I lærerens pedagogiske og didaktiske praksis? Og det har du gitt et sånt lite innspill på nå. Men mitt spørsmål nå, og det skal gå til alle dere fire. Hvis vi ikke hadde hatt det digitale, det noen ideer ved selve applikasjonen som på en måte finnes I det ikke-digitale? Eller sagt på en annen måte, hva det digitale ved denne applikasjonen styrker som dere kanskje ikke kunne gjøre I et ikke-digitalt klasserom? Hvem må tenke lengst? Hvem vil begynne? Kan jeg begynne? Ja. Ja, det ganske obvious. Det jo, man kunne jo tenkt seg alle de aktivitetene jeg har snakket om, at man ser på en film I stedet for å transporteres inn I en VR-verden, eller man sitter og blar I et anatomisk leksikon. Så det digitale gir jo I forhold til, det må også ses I forhold til fagdomenen og hva mulighetene men I forhold til dette med det anatomiske så gir det en så ting kan oppleves hvordan det endrer seg, bevegelse. Du kan snu på det, se på det fra ulike vinkler, gi en visualisering. Det finnes jo en del forskning på det etter hvert som viser at det har god effekt på elevers læring. Og I forhold til VR så det jo nettopp det embodiment, at du transporteres til en annen virkelighet på en annen måte. Det blir mer sterkt. En traveling, så sitter du på en måte rett overfor en kvinne som har mistet sønnen sin. Han blitt skutt av politiet I USA. Og du føler at hun snakker til deg på en mer direkte måte enn hvis du bare hadde lest det eller sett det på film. Mm. Så du kroppsliggjør egentlig læringen mer, for at det kommer et sånt affektivt element. Jeg husker veldig godt, jeg satt på et sånt seminar Universitetet I Nord, og vi fikk på VR-briller, og vi, plutselig så hadde vi da en sånn, hva heter det, når liksom det danner seg et bilde som egentlig ikke finnes der? Hologram? Takk. Av et pumpende hjerte. Og det var sånn, jeg kjenner det enda I kroppen, når det plutselig oppstod. Så det klart at det noen greier her. Morfemer, hva gjorde man før? Ja, jeg tenker at man drev jo litt med morfologi I klasserommet før, kanskje litt mer før enn nå faktisk, for det har forsvunnet litt grann ut av læreplanen. Men jeg tenker at det digitale kan bidra med kontroll på eksponeringen. Fordi vi vet fra kognitiv psykologi, fra språklæringsforskning, at eksponering utrolig viktig. Hvor mange ganger hører du ordene? Hvor variert det? Hvor lang tid det mellom? Og det å kunne gi eleven en så... godt tilpasset eksponering. Det tror jeg hadde vært vanskelig uten det digitale. Vi vet at å faktisk få inn disse 24 ulike ordene med sam, for eksempel ha gode bilder som passer til ulike oppgaver med sam. Hvis man skulle ha gjort det I en annen setting hvor læreren på en måte måtte finne på, eller, så kunne det nok ha blitt opplevd som litt stressende og veldig forarbeidskrevende. Men når man har denne app-ressursen, så kan man sørge for det at alle elevene har fått den eksponeringen innenfor en viss tidsramme som vi vet at støtter læring. Og så kan læreren ha mer frihet til å ta utgangspunkt I noen eksempler for dialog og løfte dem opp I klasserommet. Så, og dette tror jeg ganske likt på samtavla og Kaptein Morf, altså stillasbyggingen, både egentlig som designmetode av undervisningen og det kunnskapsmessige innholdet, kanskje mer I Kaptein Morfs siste kunnskapselementet enn I samtavla. Altså dialog, det jo bare å gå tilbake til gamle Hellas. Vi har jo alltid visst at dialogen viktig. Hva bidrar samtavla med? Nei, vi tar jo utgangspunkt I noe som veldig bredt, altså noe grunnleggende. Mm. Altså den muntlige samtalen og kvalitet ved den muntlige samtalen. Sånn at den går på tvers av selve det digitale appen jo tom. Mm. Den har ikke noe, men designet av den gjort på en måte som hvor vi har tenkt gjennom elementene for å støtte det vi vet fra forskning som uten teknologi I og for seg. Sånn at det jo noe med at du kan styrke og
dra noen ting i en viss retning. Men der kaptein Morf jo trener på spesifikke ting i applikasjonen, så ligger ikke det i og for seg i samtavla. Det ligger jo heller i dette thinking together, som kommer fra forskning om, om samtaler som mye eldre enn digitale teknologien, som vi knytter an for, for at det digitale ikke skal ende opp som, som Twitter. Ja. Ikke sant? At samtalene skal ha en læringsverdi. Og det, så det på mange måter en teknologi som litt antiteknologi. Ja. For vi vil noe helt annet. Ja. Noen på Twitter kunne lært noe av hva gode lærere gjør med samtaler i klasserommet. Ja, det det du sier. Vi er snart ved veis ende i dag, men Ann-Kristin, jeg har lyst til å liksom, gi deg ordet før jeg skal spørre om Marin om noe til slutt. Jeg vet jo at Gyllene har tenkt lenge om digitalisering i skolen, og kanskje var dere litt tidligere ute enn en del av de andre forlagene. Nå når dere sitter med 2-3 års erfaring med skolestudier, liksom litt sånn svær greie som skal... Hva tenker du har endret seg med det digitale? Dette er et veldig stort spørsmål, men liksom når dere tenker læremidler, utprøving og sånne ting, så går det an å ta 2-3 stikkord. Du sa litt om det innledningsvis. Hva som har endret seg? Altså vi hva har... gjør det digitale? Altså når du lager et digitalt læremiddel og ikke har disse bøkene lenger? Ja, altså nå har jo vi bøkene også. Ja. Så vi ser jo faktisk nå at litt konsekvensene av hjemmeskole, at nå er boksalget veldig stort. Og det forventer vi at det også er neste år. Ja. Så vi ser en type rekyl at pendelen svinger litt, grann, og så tror vi at at det kommer til å bli mer digitale læremidler gjennom et par år, selv om økningen er litt større. Men hva har endret seg? Altså, jeg tror vi har blitt flinkere til å se formatene og hvilken jobb ulike formater kan gjøre, og hvilken verdi papirproduktet har kontra et digitalt produkt. Og jeg synes også det er veldig interessant at, å liksom bruke det digitale som en støtte, men ikke som, som det eneste, fordi sånn ren skjermbruk, hvor alt skal foregå på en skjerm, tror jeg ikke gir veldig god læring. Mens hvis du kan gi en oppgave på en digital flate, så hvor du kan bruke et digitalt verktøy som et kamera, eller lese inn lyd, eller bare en samtale, så tenker jeg at da utvikler vi oss i riktig retning. Så jeg tror nok at formatet blir nok at vi klarer å tilpasse læremidlene mer formatet, er nok kanskje det viktigste akkurat nå. Ja. Mari, helt til slutt. Ja. Nå snakker jeg til deg som kollega. Okay. Hva kan vi fikse ta med oss av det vi har lært i dag? Veldig kort. Takk for den. Ja, ja. Takk for den sånn passningen, ja. Nei, jeg tenker at jeg synes på mange måter Harald, som læreren fra Fredrikstad, som var med på webinaret vårt på mandag, han hadde en utrolig fin måte å vise hvordan nettopp det du snakket om nå, hvordan vekslingen mellom det praktiske og det digitale kan få en effekt da, i klasserommet og på elevene sin forståelse, rett og slett. Og det tror jeg vi skal ta med oss ut i det store Skole-Norge der vi er ute og jobber. Stille spørsmålet om hvorfor digitalisering og hvordan digitalisering. Hvordan skal vi få læreren med på at dette er en del av en tanke rundt, en større tanke rundt den pedagogiske praksisen. Og dermed så løftet du det opp nettopp på det nivå vi ønsker at en sånn uke som det her skal være. Tidligere i høst så har vi hatt en uke som var knyttet til hva er læreres kunnskapskilder. Og denne uka har det altså med webinar på mandag og med denne faglige frokosten her dreid seg om de ulike didaktiske læremidlene vi har og hvordan vi på en måte bruker det i en større bilde i skolens praksis. Tusen takk til alle bidragsaktører, både for innlegget og for panelet. Og vi har som vanlig en liten gave. Jeg vet i hvert fall der hvor jeg nå har et gjestekontor at det for lite kopper, så jeg håper at den kan komme vel med. Og så vil jeg bare si helt til slutt at vi i FIX, vi lager nye faglige frokoster, vi lager nye webinarer. Vi har nå satt av 2 uker.
Hvis det noen som ser på eller ser dette som et opptak, så må dere gjerne spille inn til oss mulige temaer vi skal ta opp for disse ukene, for det ikke helt fastlåst enda. Tusen takk for bidragen I dag, og tusen takk til alle dere som kom.